En e-post med salgsutløsende argumenter går med en gang, altså 3 gode grunner til å velge oss så fort som mulig. Får man ikke inn kontrakten eller respons i løpet av en uke, så får man automatisk en påminnelse eller purring. Når sekvensen for dette igjen er ferdig, så går det da tilbake på det vanlige nyhetsbrevsløpet, og også her gjøres det da en reaktivering eller salgsfremstøt 2 ganger i året. Så, eksempel på de som da har sagt ja, jeg vil bli kunde. Som sagt, selgeren registrerer enkelt i CRM-systemet. En e-post går umiddelbart ut med video og informasjon om hvordan du skal komme i gang. Så ser man i systemet om det er i bruk, om kunden har tatt dette i bruk. Hvis ikke, så går det en purring eller en reminder i løpet av en uke. Og dette går også da inn etter en stund og blir lagt inn på en vanlig e-postliste. Hvis vi nå prøver å se det totale bildet her, så ser vi at på toppen så går det støttebrev med tilbud, purring på tilbud, aktivisering, purring, aktivisering og enhuskunde, og så har vi det liggende 8-tallet som betyr herfra til evigheten. I praksis så går det da inn på det regulære nyhetsbrevsløpet. Og de som sier nei, men send meg noe info, de får salgsbrev, ulike typer bransjer, enhusprosjekt, og så inn på det regulære løpet. Ok, så skal vi se på et business to consumer case, altså vi skal se litt på hvordan RSSL, Royal Caribbean Cruise Line, jobber litt med automatisert en-til-en-kommunikasjon. Kundeklubben for RSSL er et klubb eller fordelsprogram for de som tidligere har reist med RSSL. Og her har vi basert dette på en del hendelsesbaserte ting. Altså når det skjer saker i et CRM-system, så kan vi da trigge ulike typer informasjoner. Vi har løpende kommunikasjon, som både er redaksjonell, men også salgsutløsende i form av å trigge til kjøp. Datafangst, hvordan man da konverterer kunder over til å bli medlemmer. Og RSSL har per i dag rundt 12 000 medlemmer i Norge, og mange av de kjøper mye, altså en høy grad av gjenkjøp. Eksempler på hvordan nyhetsbrevene kan se ut. Dette handler, det brevet vi ser til venstre, er i forbindelse med en utsendelse som går automatisk når man søker om å bli medlem i en klubb. Og dette er da det vi kaller for en valideringsmail. Per i dag så har man ikke gode nok datasystemer til å sjekke om denne personen faktisk er verdig klubbmedlemskap, så det er en prosess som tar cirka en uke. Men etter en uke, når denne personen har blitt godkjent, så trigges det et nytt nyhetsbrev, hvor du får beskjed om hvilken klubb du er medlem i, og basert på klubbnivået, og hvor mange reiser du har gjort, så får du da en voucher til en viss verdi. Så hver enkelt klubbmedlem her får sin helt spesielle voucher basert på den verdien som de har. Vi har lagt inn noe som vi kaller dynamisk bilde, eller triggerbasert, eller transactional email, som også Anders kaller det. Her har vi rett og slett tatt tak i datoen, eller fødselsdatoen til de personene som er medlem i klubb, og igjen basert på hva slags klubbnivå man er på, eller hvor mange reiser man har, så får man en verdikupong. Den er også da helt spesifikt for hver enkelt mottaker. Ja, etter hvert som man da stiger i disse kundeklubbene, så blir man automatisk oppdatert, og man kan også bruke det som argument i forbindelse med oppsalg på mottakerne, slik at er man veldig nære for å tippe over i en høyere kundeklubb, få bedre medlemsfordeler, så sendes det automatisk ut et brev, hvor vi da oppfordrer til å kjøpe seg opp for eksempel i standard på lugarene. Til slutt viser jeg også denne strukturskissen som vi så i sted. Vi setter oss ned med kundeklubben, definerer opp hva som skal skje når, i hvilken kanal, og automatiserer hele denne workflowen. Så, det tredje case vi skal se på, det er et case for Norges kreative fagskole, som handler om hvordan man skaffer prospekter og konverterer potensielle studenter over til å bli student på skolen. Her er caset at Norges kreative fagskole de har 11 forskjellige utdanninger i 5 forskjellige byer. Det er mange skoler der ute som ønsker å nå tak i denne studenten, så det er et ganske tungt kommunikasjonstrykk.
En annen utfordring i disse casene det at det en avgrenset tidsperiode. Studenter begynner å undersøke muligheter for skoler i januar, og så skal de da gjennom mye påvirkning i forhold til mange skoler. Og stort sett søknadsfristen på dette i midten av april. Og vi ser også at 90% av søknadene kommer da helt opp til den deadline for søknad. Dette et godt utgangspunkt for en relevant automatisert dialog. Det vi gjør at vi lager et oppsett med det vi kaller absolutte og relative datoer. Relative datoer, det betyr en hendelse relatert til når du melder deg på dette nyhetsbrevsløpet eller begynner å få informasjon. Mens absolutte datoer, det handler mer om type messer, når du må søke, og de som helt faste. I dette tilfellet har man hatt veldig fokus på innspurten, for vi så jo i sted at de aller fleste søker bare noen få dager før selve deadline går ut. Vi bruker også veldig mye filterlogikk for å gjøre det relevant for de ulike brukerne. Sånn begynner vi selve aktivitetene, det vil si at vi begynner i harvest-fasen med å få tak i e-postadresser, få tak i interessenter. Vi kan bruke i dette tilfellet SMS-trigging utendørs, det vil si at man kan se en plakat, sende inn e-postadressen sin til et SMS-kortnummer. Det genererer automatisk tilbake et nyhetsbrev. Eller en potensiell student kan gå inn på en nettside, fylle ut, og allerede her så ser man kan segmentere seg ganske grundig på nett før man kjører dette inn i nyhetsbrevsløpet. Og andre aktiviteter for å samle inn e-postadresser, det jo selvfølgelig gjennom messer og konkurranser og andre typer lokale aktiviteter. Så skal vi se litt på hvordan selve segmenteringen kan fungere. For de som kjører en e-postadresse til et kortnummer, så vet vi ingenting annet om denne personen enn selve e-postadressen. Det vil si, da trigger vi ut et nyhetsbrev, hvor vi oppfordrer vedkommende til å selv klikke på nyhetsbrevet, gå inn og segmentere seg på en landingsside. Og som dere ser av alle de små punktene, så kan da vedkommende si hvilken studier interessert i, hvilken byer interessert i å gjøre det på. Og dette bruker vi da i å segmentere informasjonen tilbake. Jeg skal si veldig kort og kjapt om filtrering. I praksis så blir det laget en artikkel som vi kaller det, eller en modulblokk for hver enkelt av alle studieretningene og hver enkelt av alle byene, og dette blir egentlig et nyhetsbrev som kjempelangt. Men ved hjelp av filtreringslogikken som ligger i Apsis, så vet vi at denne profilen, som heter Annelise, hun interessert i reklame i byen Oslo, og så ser vi da et eksempel på det ferdige brevet, hvordan dette blir når det blir filtrert. Og fordelen med dette systemet og denne prosessen også, at det veldig enkelt å bygge opp ganske kompleks filterlogikk, og håndtere det og administrere det også underveis i et løp. Innholdsproduksjon. Dette er eksempel på hvordan vi da deler opp innholdet i små drypp over tid, slik at interessenten blir holdt varme. Og dette gjør vi fordi vi vet at det å velge en utdanning en litt lengre beslutningsprosess, og da sørger vi for at når en student henvender seg i januar, så får han jevnlige drypp og jevnlige salgspoenger, helt frem til han skal ta avgjørelsen i april, og selvfølgelig da helst velge denne skolen. Datostyring. Eksempel. For eksempel, du blir invitert til en messe. Dette blir da en absolutt kjøring. Så alle som da tagget i dette tilfellet med utdanningsmessen i Oslo, de får noen dager før denne messen går, en invitasjon via e-post. Dette trigges da helt automatisk av systemet, basert på profilen. Vi vet at studenten har en geografi knyttet til Oslo. Og blir da automatisk invitert til selve messen. Og brevet til høyre også et eksempel på absolutt dato, og i dette tilfellet så handler det om det trykket som vi da legger på i forbindelse med de siste dagene før selve søknaden skal sendes. Og da det selvfølgelig tips om hvordan du skal fylle ut søknaden, hva som viktig for deg i en søknadsprosess. Litt om ROI knyttet til Norges kreative fagskole. Dette et case, eller en kunde som har jobbet med over flere år. Det som vi har sett at ved å konvertere over til en automatisert kommunikasjon, veldig mye nettbasert, veldig mye e-postbasert, så har vi redusert
eller over 40% færre fysiske kataloger produsert, og det betyr noen 100 000 kroner i besparelse bare der. Litt morsomt var det, fordi det ble gjort en undersøkelse